skal snakke litt om postprosessering av CT-ekografi. For å få gode postprosesseringer, så må man selvfølgelig ha gjort et godt opptak. Og det som er spesielt når man tar bilder av tykktarmen, det er at ting beveger seg. Hvis du ser her, så er de grønne strukturene her sånn, det er ting som er fiksert i magen, mens de røde, de vil flytte seg etter hvert som pasienten flytter seg. Derfor må man ha et veldig riktig opptak før man begynner med postprosesseringen. Man ser på CT-ekografi i et avansert 3D-program. Det vil ofte øke granskningstiden når man bruker denne softwaren i forhold til å kun se på det i 2D. Men det vil også øke sensitiviteten. Derfor anbefaler man at man ser på CT-ekografi i dette spesialsoftwaret. Så er det sånn at hver leverandør har sitt software. Noen funksjoner er likt for alle, mens noen har noen funksjoner som de andre ikke har. Man anbefaler å ta opptaket med maks 2,5 mm snitt, helst tynnere, og at man har overlapp på bildene. Så tar man alltid opptaket i to komplementære leier, som regel rygg og buk. Fordelen med dette er at når man åpner det i softwaren her sånn, så vil man sammenligne rygg- og bukleie. Og da kan man se her nede at hvis man lurer på om dette er en polyp eller en fekalie man ser der, her ligger jo pasienten på rygg, det ser vi på bordet, så kan man sammenfatte det, se det sammen med bukleie. Da detter ikke den polypen der ned, det vil si at den henger fast i veggen, for nå er jo bordet der. Og da kan man se at det faktisk er en polyp, at ikke det er fekalier som ligger løst i tarmen. Man må definere en senterlinje i bildene før man begynner å se på det i denne 3D-softwaren. Det er for at man skal vite hvilken vei man skal følge når man åpner det i den virtuelle endoskopien. Som regel så klarer dataprogrammet det veldig fint selv. Av og til må man hjelpe litt til hvis den har lagt seg feil. Her er et eksempel på en sånn senterlinje. Da ser dere den røde som går gjennom her sånn. Da vil den følge den røde linjen når man åpner det i 3D-programmet. Man gransker bildene i både 3D, altså i dette endoluminale viewet her sånn, men også i 2D, og man må sammenligne begge metodene. Softwaren vil da bruke threshold-verdier for å isolere tarmen fra resten av bildene, sånn at den viser kun tarmen, tarmlumen. Så er det flere leverandører som har en funksjon som heter virtuell disseksjon. Da deler man tarmen opp, og så bretter man den ut, og så blar man bare gjennom. Og når man blar gjennom da, så vil tarmen eller foldene på en måte vende seg frem og tilbake. Ergo, så holder det å kjøre gjennom en gang. Du trenger ikke å se både frem og tilbake, for du vil se på begge sider av foldene når du kjører gjennom. Ellers er jo dette typisk sånn som man kanskje ser på bildene. Da har man den virtuelle disseksjonen her sånn. Så har man det endoluminale viewet der, som tilsvarer en skopi. Man har senterlinjen og overflatebildene her, sånn at man kan hele tiden se hvor man er. Så har man et bilde her som viser 90 grader på lumen, på tarmlumen, og vanlig aksiale, eller koronale selvfølgelig, vanlige 2D-bilder der sånn. Det er viktig å se på forskjellige metoder. For å få vurdert hele lumen, så anbefaler man at man markerer væske og fekalier som ligger igjen i tarmen. Det kan man bruke gastrografin eller bariumsulfat til, eller begge deler helst. Så har man da en funksjon som gjør at den væsken og fekalien som er tagget, kan man fjerne elektronisk. Det kaller vi cleansing. Og det også baserer seg på terskelverdier, der man fjerner piksler med høy tetthet. Her ser dere et eksempel på det. Hvis du ser oppe her sånn, så ligger det mye rusk i lumen der sånn, og du ser også at her ligger det væske, det hvite her er tagget væske. Mens her har man fjernet dette elektronisk, og da
kan man også vurdere lumen bedre. Også i CT-kolografi så anbefaler man å bruke iterativ rekonstruksjon. Man kan bruke det til å senke dosen. Og nå har man jo begynt med screeningforsøk også i Norge, og da skanner man jo friske pasienter. Det er viktig å holde en lav stråledose. Da er det veldig bra å kunne senke dosen og bruke iterativ rekonstruksjon. Men så har man også sett at man får høyere sensitivitet for polypdeteksjon og selvfølgelig redusert bildestøy ved bruk av iterativ rekonstruksjon. Så er det som sagt viktig at man bruker både 2D og 3D-granskning. Enten at man går gjennom bildene i 2D først, og så kontrollerer man funnene med 3D, eller man kan gjøre det omvendt. Det anbefalingene sier at det ene er like bra som det andre. Man bør gjøre målinger av lesjoner i 2D.